Visste du at kystlynghaiene ble formet for flere tusen år siden? Den gang var kystlandskapet i hele Europa dekket av urskog. Med ild, øks og beitende husdyr begynte steinalderbøndene å rydde skogen og skapte et åpent kystlynghailandskap. Gjennom kontinuerlig beiting og brenning ble kystlynghaiene brukt og opprettholdt helt frem til vår tid. Kystlynghaiene strakte seg tidligere som et belte langs kysten, fra Portugal i sør til Lofoten i nord. Norge har de nordligste kystlynghaiene i Europa. De norske kystlynghaiene er viktige for den totale variasjonen innenfor naturtypen, og Norge har derfor et internasjonalt ansvar for å ta vare på et representativt utvalg av kystlynghaiene våre. I 2015 fikk de mest verdifulle kystlynghaiene status som utvalgt naturtype etter naturmangfoldloven. De viktigste truslene for naturtypen er opphør av bruk, som fører til gjengroing, gjødsling og oppdyrking, og at arealene blir brukt til andre formål. Det skal tas spesielle hensyn til kystlynghai i saksbehandlingen. Det er flere momenter som kan gjøre en forekomst av kystlynghai særlig verdifull. For eksempel vil kystlynghaier som er i bruk og lite gjengrodd være spesielt viktig å ta vare på. Finner du løsninger som tar vare på kystlynghaia, tar du vare på vår felles natur og kulturarv. Gjennom dialog med søker kan du kanskje finne alternativer som både ivaretar søkers behov og den utvalgte naturtypen. God saksbehandling!